Her kommer dagens problem da. Så jeg begynner med en tallfølge som her. 1, 2... Et tenkende klasserom er et klasserom der en bruker praksiser som gjør at elevene tenker matematisk. Det er oppgaven. Her er kort. Vær så god. Tradisjonell undervisning er bygd på en slags fabrikkmodell. Hvor det bare er at en skal lære ting, en skal lære å gjenskape. Her lærer en å skape selv og være kreativ. Så det er med fokus på tenkning, som gir navnet. Vær kreativ, finn din egen vei. Og det er egentlig sånn matematikk blir gjort på veldig høyt nivå. Bare med mer fancy ting. Så å kunne gjøre det sånn fra start er helt nydelig. 54. Og disse praksisene de snur om på en del av de tingene som du kjenner igjen fra det tradisjonelle klasserommet. Du har ikke lenger lærere som står og forteller elevene hva de skal gjøre eller hvordan de skal tenke. Du har klassen i fellesskap, elevene og studentene løser problem og kommer selv fram til begrep og metoder som de skal lære. Det første jeg tenker på når jeg skal forberede en sånn økt, det er at de må ha en god oppgave, og den må lede fram imot et matematisk mål for studentenes læring. Og da er det viktig at det ikke er en sånn type rutineoppgave som de bare kan løse på stående fot. Så må jeg begynne å tenke gjennom altså, hva slags mulige veier er det disse studentene kan finne på å løse den oppgaven på. Hva slags strategier vil jeg bruke, og hvordan vil jeg resonere. Og så er det viktig at jeg tenker på hvordan jeg presenterer oppgaver. For det forskningen til Liljedal viste at hvis du for eksempel deler ut oppgaver på papir, eller hvis du bare viser henne skriftlig på skjermen, så har det en type dempende effekt på engasjementet. Men hvis du står, gir den verbalt, og kun noterer nøkkelinformasjonen i problemet, så fanger studentene opp problemet på en helt annen måte, og sette i gang og løse problemet med en gang. Trenger ikke være dumt å prøve 8 og 9 også. Ok, det høres ut som et veldig fint hint som skal man ta på. Altså min jobb er jo å holde studentene i gang, holde dem engasjert, holde dem i flytsonen. Så derfor så må jeg gå rundt og så må jeg gi dem hint som er på akkurat riktig nivå for at de skal kunne greie å komme seg videre i problemet. Kanskje dere kan systematisere litt? Så jeg vet jo hva det matematiske målet er, og jeg vet jo hvor det skal hen. Og det hele er veldig sånn improvisatorisk egentlig, og det avhenger da av at jeg har gjort en god forberedelsesinnsats før, sånn at jeg kan fange opp tenkninger til de ulike studentgruppene. Da må dere komme hit igjen. Hva var problemet? Noen som har lyst til å formulere det? De resterende tallene skulle du kunne dele opp i to like summer. Ja. Men bruker liksom elevenes eller studentenes løsninger i oppsummeringen. Så det læreren ofte gjør når han går rundt at han setter en rød ring rundt og sier ikke viske ut dette, for det trenger jeg i oppsummeringen min. Men den oppsummeringsfasen er ganske viktig, og at den skal bygge på det arbeidet som er gjort av studentene eller elevene. Og mange internasjonale tester viser kanskje at de lærer litt for lite. Så da prøvde de å forstå hva er det som skjer i undervisningen da. Og det en fant ut var at mange elever gjorde andre ting enn å tenke matematisk. Men det var også at de jobbet med oppgaver. Men de hermet bare etter enten et eksempel læreren hadde gitt, eller et eksempel som sto i læreboka. Så de gjorde oppgaver og fikk riktige svar, men de tenkte ikke matematisk. Så det var på en måte konklusjonen på forskningen. Og så er dette building thinking classroom. Det er da, hvordan skal vi da bygge et klasserom som får elevene til å tenke matematisk? Sånn, i praksis er det jo relevant. Veldig relevant. Jeg jobber selv på 53 og har prøvd det selv med de. Med god respons de har. De synes det var veldig kjekt. Er det noen som ikke er på gruppe 3 som kan fortelle meg noe som de legger merke til i denne oversikten her. Vil du se at disse da er bestemt om det er alle? Det er mange fordeler. Det får elevene til å tenke matematisk, eller studentene våre til å tenke matematisk. En annen ting er dette med gruppedannelse, at gruppene var tilfeldige. Så hvis jeg er med Åsmund på gruppa ene gangen, og du er andre gangen, så vil det på en måte gjøre at vi alle kan lære av Åsmunds tenkning.
Men det är också sånt mer att det reducerade stress. Det är ganska stressande att komma in i ett klassrum och lura på vill någon vara på gruppen med mig idag eller. De vet att det är tillfälligt så det reducerade stress och det reducerade också sociala problem rätt och slett så att det blev mer gott att vara för eleverna i klassrummet. En av de största missuppfattningarna om matematik är att det inte är väldigt väldigt gøy. För det är det. Når du får en inngang til det som funker for deg, og inngangen som har eksistert har ikke funket særlig bra for veldig, veldig mange. Funker veldig bra for enkelte, som meg. Og jeg håper at dette blir en litt bredere dør, eller egentlig en veldig mye bredere dør, forhåpentligvis. Så vil jeg anbefale alle å kikke på sammenhengen mellom denne rekka, og, eller denne følga og denne følga. Og det er det generalisert her, fordi at hvis slutter på N, så är det nästa n plus 1, n plus 2, n plus 3, n plus 4. Det kan vi generalisera. N plus 1 plus n plus 4 är det samma som n plus 2 plus n plus 3. Och nu är det fryktligt närmare ett induktionsbevis. Väldigt bra insats. Bra jobbat, folkens.